Slipp den ut, slipp den ut. Drar den ennå? Hva har de brukt det for nå? Pass på at ikke lina de ryker nå. Fy satan, det er masse vei. Forsiktig nå. Fy faen, se han er svære! Forsiktig. Shit! Ja! Nei! Han har bete i hoven. Få inn, få inn. Den skal ikke miste oss. Ta den i kjeften, Joachim. Han henger. Han henger der da. Nei. Faen, han får ikke sønne i hoven. Ta den under hjelmen, da. Jeg greier å holde fokus på den, så jeg tar den. Ja. Nei, men jeg bruker den, nå er den helt flatt på. Ja, men det selger som kjært bare å ta på den nede, så jeg gjør ikke det. Du har tatt den her nå. Nå er det på film. Jeg tror den er fullfanget. Neida, fast. Nei. Han har noe. Han har fullfanget. Legg den lenger opp, da. Få den helt opp. Ta den da, tråkk på den nede. Jeg klarer ikke å holde den alene. Å helvete. Ta den inn i hjelmene. Jeg kommer til å miste den. Da tar han så rundt huvudet. Få den opp. Få den opp. Det er vi, hold den opp da. Å, sti. Satan. Se den da. Her er det noe ingen andre får deg til.